President. Statsråden startet sitt innlegg med å konstatere at her var det fullt sprik på borgerlig side. Det vil jeg tilbakevise. Og representanten Marianne Aasen, lederen av komiteen, stod jo her oppe ganske nylig og sa at faktisk på dette området er det bred enighet politisk om betydningen av mer fysisk aktivitet for barn og ungdom, men det vi er uenige om, det er veien til målet. Men jeg la stor vekt på i mitt innlegg at vi må finne en arbeidsdeling mellom det skolen på den ene siden kan bidra til, og det familien og lokalsamfunnet på den andre siden kan bidra til. Og så la jeg også stor vekt på at det innenfor skolens ramme i dag er betydelig frihet til å organisere seg på måter som gjør at ungene får romsligere pauser. Jeg mener det er grunn til å se på om enda flere kommuner bør tenke smart i forhold til hvordan man samlokaliserer idrettsanlegg i nærheten av skoler, sånn at man kan bruke de anleggene også i skoletida og motivere og inspirere ungene til å være i mer aktivitet. Og kanskje kan man også på den måten rekruttere dem til aktivitet etter skoletid med at de får kjennskap til å bli vant med å bruke denne type fasiliteter. Så jeg mener at det vi er uenige om her, det er faktisk i så fall veien til målet på borgerlig sida, ikke betydningen av at ungene er mer fysisk aktive, og at det både er helsebringende, og at det også gir oss mer energi til å holde ut når vi skal sette oss ned og enten lese eller pugge matematikk, eller hva det vi enn måtte være enige om er viktig. Og da har jeg også lyst til å si at vi brukte nok litt forskjellige ord. Representanten Dagrun og undertegne det. Men vi var jo i hvert fall enige om, vi er helt enige om målet, men vi har altså litt annen oppskrift om hvordan vi skal komme frem til å oppnå det vi alle ønsker, barn og unge som er mer fysisk aktive. Og så har altså vi innsett at når vi skal prioritere, og pengesekken er begrenset, så har også Dagrun Eriksen helt rett i at da er det kanskje ikke en time fysisk aktivitet per dag, som kan stå øverst på den prioriteringslista.